Ok, folkens, dette her er målet fra den 52-keeperen her. Se på han. Skiller. Skiller seg forbi hele banen. Dette er mitt lag. Som er egentlig ganske dårlig, men... Skiller. Åh, det var det! Det var det, folkens. Da må vi... Bare si, da sier jeg takk. Det er en glede å lage en ny video for dere i dag.